Det är vanskelig nå at han pappa sett ned. Jeg kan bare kjøre en til. Apport. Apport. Ja, det er matskola, ja. Det er den som gjør det. Det er den som gjør at vi ikke kan apportere det lenger. Den er bort. Ja, det er matskola som gjør at vi ikke kan apportere det. Vi gjør en til sånn. Ett minutt igjen. Hæ? Ett minutt igjen. Thank you.